Vi har litt illa på orientering vi da. Det er jo veldig god trim, både til kropp og sjel og hjerne hadde han sagt. Grunnkonseptet er jo enkelt. Enten om du raser rundt i skogen og leter etter sånne O-flagg, eller om du sprinter i bygatene for å lete etter O-flagg. Men så er det noen begrep og konsept som trenger litt forklaring. Og det skal vi gjøre et litt uhøytidelig forsøk på nå. Har du lyst på å ha tatt med kompass nå? Nei, det trenger jeg ikke i dag, for det er så liten skog. Du kan kanskje se at orientering består av to grunnøvelser. Du må kunne lese kart, og så er det dere med å bruke kompasset. Og av og til så er det lett å tro at du er bedre til å lese kart enn du faktisk er. Men kompasset, det er alltid godt å ha med seg. Det er bra løp! Jeg fant alle orienteringspostene i dag! For oss som av og til driver å legge ut løypa, så er det en stående bønn til både tilskuere og løpere av alle som kommer i nærheten at lett utstyret stå eller heng, så slipper vi at noen løp eller treninger blir ødelagt. I skogsorientering så er det faktisk påbudt av orienteringsforbundet å være tildekt fra midja og nedover. Det kan sikkert være seg for å slippe insektbitt og sånt nå. For din egen del så er det også nyttig at det tøyet tar unna litt av støtene når du springer den i greina og sånt. Husk på kartkontakt! Ja, men jeg gir deg det. Jeg gir deg kartkontakt. Kartkontakt, det er viktig. Og det handler jo om å vite hvor du er hen på kartet. Helst hele tiden. Og det sier seg jo selv. Hvis du har mistet styring på hvor du er på kartet, så har du ikke mye sjanse til å finne posta heller. Og en god metode, det er å enten ha tommelfingeren akkurat der du befinner deg på kartet til enhver tid. Enten tommelfingeren eller spissen på kompasset. Veivalg, det er viktig orientering. Særlig når det begynner å gå fort. For målet er jo å komme seg raskest mulig fra punkt A til punkt B. Men det trenger ikke å være korteste veien. Det kan være en sti som går i en liten bue rundt, som allikevel er raskere å ta seg fram enn å busje seg gjennom kjettskog i midten. En ting er sikkert, midtkast, det er ikke løsningen. Du gir deg målestokk, da. Ja, vi har det her. Takk. Orienteringskartene, de har målestokk. Det er gjerne stoppgitt på typen 1:5000 eller noe sånt. Og det er da oppgitt i centimeter. 1 centimeter på kartet utgjør 5000 centimeter, eller 50 meter, i terrenget. Og det er jo litt nyttig å vite hvis du fer på en lang rett strekning. Sånn cirka hvor langt du faktisk skal bortover strekningen før du begynner å lete etter posten. Ja, det var litt høydekurve her, men ekvidistansen var 5 meter. Det er jo ingenting. Ekvidistanse, det forteller om høyde på kartet, eller nærmere bestemt høydeforskjellen, imellom to av de brune strekene eller ringene på kartet.
så står det påført kartet at ekvidistansen er 5 meter. Så er det altså 5 meter høydeforskjell fra en brun strek til den neste. Og dess tettere dere brune strekene er sammen, dess brattere er det da naturlig nok. Karthusk? Nei, det husker jeg ikke på, nei. Karthusk, det handler ikke om å huske å ta med seg kart. Tvert imot, du må ha kartet på forhånd. Karthusk, det handler om å huske på detaljer på kartet, sånn at du slipper å drive og glade på kartet hele veien. Eksempel. Tenk deg at du da ser på kartet at du skal over en bekk, du skal 20 meter bortover i myr som svinger litt til venstre, og der så er det et søkk med en post nedi. Hvis du da klarer å huske på det, så slipper du å drive og se på kartet i mellomtida, og du kan springe rett på posten. Har du kontroll på postbeskrivelser? Ja, det var et vakkert rødt og hvitt flagg, ganske nytt, som hang etter lang snor, og så tror jeg det var ca. 30x30 cm langt. Nei, det var nok en annen type postbeskrivelse enn den vi vanligvis snakker om. Postbeskrivelsen, eller postbeskrivelsene, det er den her ruta på kartet som du ser her nå. Den forteller da mer nøyaktig hvor posten er plassert, eller i forbindelse med hvordan detalj at posten er plassert. Og det er ganske mange postbeskrivelsessymboler i flere kolonner bortover, så det der, det er nesten lurt å pugge, altså. Og hvis du trenger å se dem, så finner du dem her. Jeg hørte at det er gaffling på post 2. Ja, det var en morsom variant av gaffling. Og det er slett ikke det det handler om orientering. Det er en ting som gjøres mest på type fellesstarter, stafetter. Vi kan se for oss at man lager gaffling på post 2. Det betyr at da finnes det 3 forskjellige steder som er post 2. 2A, 2B, 2C. Og løperne, de vet nok at det er gaffling, men ikke akkurat på hvilken post, og de vet ikke hvor hver enkelt skal hen. Og det er en måte å hindre at løperne blir sprengende i dom og stole på at det er en som orienterer rett. Her blir folk da tvinga til å orientere selv. Det er gaffling. Ja, da har vi kommet til slutten, og vi tar med en disclaimer. De løperne som framstod på filmen her, de er ikke så teit som de framstod på filmen. Og etter det, hvis du ønsker å vite mer om de her begrepene eller orientering i det hele tatt, så kan du gå inn på den lenka som kommer opp her nå. Hei da!